setter seg ned og koser seg, da. Jeg har ikke sett noe så nært, så, fått så nær bilde av dem noen gang. Du er pene, altså. Ja, veldig pene. Har du så pent hodet, vet du? Ja, har det. Det er nesten fælt å klippe dem også, vet du. Ja, men det er veldig fin og liten. Ja. Det er så fælt. Men nå, nå er... Kommer jeg helt fort dem igjen. Ja. Sett det. Vi skal nære seg av leven. Litt med meg. Ja, helt utenfor. Ja, det blir noe av. Jeg har lyst til å jogge, da. Ja.